Når nordmenn er med i store internasjonale produksjoner, så er det klart at vi to må følge med. Nå er det snakk om Sofie Karlstad, vår nordnorske influencer, som er med i Celebrity X on the Beach. Vi har tatt en titt innom for å se hvordan hun gjør det, og hun leverer. Hun gjør det, fordi det starter jo faktisk med at Sofie møter på et kjent fjes når hun sjekker inn. Jeg hadde jo møtt en som heter Corey tidligere. På sommeren der. Så det var ikke så lenge før jeg var med i programmet. Og det er altså vår kjære Sofie og britiske Corey, kjent fra Too Hot to Handle, som står for sesongens første romanse, og ikke minst sesongens første kyss. Vi er stolte nordmenn, men det tar dessverre ikke lang tid før Sofie får kalde føtter. I just feel like we are very different. Like, I love your company, but I don't think it's gonna go like anywhere. Det er alltid trist når følelsene ikke blir gjengjeldt, men vi følger spent med for å se hvordan denne relasjonen utvikler seg. Vi har ikke gitt opp. Det har vi absolutt ikke.